pusla malen for deg. Kom og se, vet du hva, jeg målte opp og... Men det eneste jeg ikke har gjort, jeg har ikke klippet de. Jeg har ikke klippet de enda, fordi at... Det ser greit ut, det er det. Ja, ikke det. Ta trekk litt i de da, sånn snu de, se om du klarer... Og se om du klarer å lukke igjen de der. Det den stripplete. Andre veien. Nei, vent litt, Jo. Ja, det er med det. Ja. Åh, det ikke kult? Helvete, er det der for noe da? Hva? Hva faen er det der for noe? Det... Hva er det? Det er hufsa. Hufsa for faen! Du har jo ødelagt... Jeg har kjøpt lamella, noen faen er det med til en formue. Og så har du laget hufsa av de. Hva faen så feiler deg? Vi må jo ha litt pynt. Må ha... Få det ned med en gang. Nei, kutt ut da. Jeg skulle ha det der greiene hengende der. Det var ikke fint. Du faen ikke riktig kund, det kunne klikke totalt for deg med denne jævla Mumidal. Det er jo hårdreisende. Altså, du må jo spørre seg inne for livet, du. Trygve, jeg er i hufsa humør, så jeg lar deg hufsa. Du, Trygve, ikke... Hvorfor har du ødelagt deg med alle? Det har jeg ikke. Du, der borte skal jeg... Der borte skal jeg ha lille my. Du har tegnet på dem med tusj. Der borte skal jeg ha lille my, og der borte skal jeg ha stinky. Du skal ikke være noe lille my, eller storkfrøken, eller noe som helst i dette huset. Nei, stinky! Stinky, for faen. Du skal ikke oppe noe stinky her. Skal du tegne på dem, eller med alle? Jeg skal ha lille my der, og så skal jeg ha stinky der. Du skal ikke få over mitt lik. Få det ned. Nei, kutt ut da! Det skal jeg ned herfra, jeg blir gal av å se på deg! Gal! Få det vekk! Du faen, du driver meg til vanvittig! Jeg må jo gå fra gård og grunn her! Du, jeg makter ikke dette her! Du var jo med meg i Mumidalen, Trygve! Ja, men herregud, så visste jeg at det skulle ta et sånn jævlig av da! Du, at det skulle gå helt inn på hjernen på deg! Tenk deg en mørk kveld! Tenk når barnebarna dine kommer på besøk, hvor kult det der er da! Hvor kult, de vet jo ikke sikkert de vet hvem Hufsa er en gang! Ja, men... Jeg tror pinen i deg, du klikker totalt. Jeg synes dette her var råkul. Hvorfor likte ikke du det da? Du har jo ødelagt lamellet. Jeg har ikke ødelagt noen ting. Hva faen har du ødelagt i deg? Du har jo tegnet på dem. Jeg har ikke ødelagt, jeg har pyntet litt. Grann. Hva faen tror du folk sier når de kommer inn og ser denne greiene der? De kommer til å si... Her bor det en så clean hakkende gal. De må jo tro det bor bare skrullinger inn i dette huset her. Og det har jo de forsovet rett i også. Ja, men... Det er ikke noe ja, men få det ned. Det skal ned. Få det ned.